Hvis du begynner du da. Ja. Kom nå inn, slå dere ned, ta en pause, ro litt ned. Lett nå plikten få stå, oss må hvile litt og kjenn helstemninga kom. Her så oss er hjerterom, og så tek oss en hvil i julestria. Oss må ta oss litt fri, og se gressen ut på kvellinga. Ja, for jul blir det lell. Ta en juledans med kjerringa. Ta det tid til en kaffetår. Sitt og prat litt før du går. Her oss tek oss en hvil i julestria. Sann. Sann.